Hei, velkommen til Skutvik på 68 grader nord. Mitt navn er Jørn Øksnes, og dette er Livet i nord. Og her har vi dagens frokost bestående av et par knekkebrød med litt ost og paprika på. Og på denne siden ligger han rattet av trofast og følger med og lurer på om at det skal dette en liten ostebett eller så i hans favør. Rattata holder på fnatt, hun har fått pakka i posten i dag, og så er det ikke esken som han kan inspisere. Og som vi så, så synes han Rattata at det var så kjedelig at han trekk seg unna høyre og sette og gnåka ut i gangen for å klage sin nød på at det var ikke noen eske som kom i posten, så han får ikke inspisert de. Men, sånn kan det være. Og så feil kan man altså ta Rattata bare rett og slett mått sjekke hva i all vide verden det er som er blitt sendt i posten, og den ser fortsatt ikke ut til å være godkjent. Oi, så flink ei pussy du er. For han far en pingvin som gave. Eller får jeg bare låne den? Jeg går ut ifra at det er en byttehandel. Far får låne den for at du skal ha litt grann småfiks. Det ser ut til å være en relativt grei byttehandel. Jeg får låne en pingvin, og hun får litt grann smågodt på bordet her. Og stakkars Rattata, hvis du har løst på noe, så er det bare å komme med noe du også. Det skader ikke. Kanskje hvis du er riktig heldig at du må hive noe ned til det. Det er datt noe ned, ja, men du er blind. Jo, du kan jo finne de. Ja. Hvordan... Er du blitt mediesky, er det det som er det? Der, ja. Men tilbake til posten og pakka, så var det dette som lå i pakke nummer 1. En Velbon EX530 tripod, og så en fjernutløser til kamera og mobiltelefoner og kjenne som går på Bluetooth. Så kan du bruke det her. Til og med 10 meters rekkevidde. Det er jo ikke verst. Jeg har rett at jeg vet det er i eske der, men jeg lurer på om ikke du blir satt fast i den eske hvis du prøver å krype inn i jo, men vi... Hvis du har lyst til å prøve, så... Jo da. Han fann i eske. Den er veldig dårlig egnet, men for hans del. Vart den litt grann for lite for det, den her. Jeg sa det jo her i sted. Men for alt i verden. Prøv nå bare. Kanskje hvis du prøver å rygge inn. Nei, pilen med søppel var veldig mye mer spennende. Han er noe frustrert over hele det eskeprosjektet. Det er det som er. Men i pakke nummer 2 var det disse. Gardiner. Lystette gardiner som vi skal ha i stua oppe. Det er til og med multifunksjonsgardiner, så det skal jo bli spennende å se hvordan multifunksjoner de har, men om de blir rett størrelse og passform og i det hele tatt. Så jeg skal bruke den til trekspill i kveld, se om den fungerer bra til det. Det var en gang i en neat liten pile. Jo, det var det. Han er som sagt veldig surken for at det ikke kom eske i posten i dag. Og her står tripoden. Vi har en tripod likadan fra Velbon der, men det er bare en C400. Så denne EX530 er litt høyere enn den. Jeg har også et par tre stykker stående her som duger til sitt formål. Nå skal jeg bare la kaffen få kjølt ned og balme den i med, før vi begynner med å få ordnet med gardiner. Som vi ser et eksempel på her, jeg vet ikke hvor godt det vises på kamera, men de er absolutt ikke lystatt i det hele tatt, de gardiner vi har. Og nå er det lite til ingen sol ute, men jeg tror faktisk jeg ser mer av sola hvis jeg har det i andre gardiner enn hvis jeg ikke hadde de. Så de skal bygges ut. Så vi trenger å få hengt opp noen dertil egnet, sånn at det faktisk går an å kanskje se på TV i sommer, for med... vinduene der, og med TV i den retningen der, så er det veldig mye mottrend som vi ser. Vi får et kjempefint speilbilde av hva naboene driver på. Men vi skal ta i sammenlegning, så jeg skal ta og trekke for neste gardin. Først skal vi få det opp, og så skal jeg ta trekk for sånn at det blir hengende på en trend samme vis, og så får vi se om det har noe effekt. Og så er det et mareritt her omkring, for et par skjenner som jeg går ut fra den ene skjenner for å sette kappe på, men hvem gidder å bry seg med kappe, for det var jo før i tida. La oss nå si at det var før i tida. I hvert fall så må vi sette på de her forbaskede krokene hekt i hver eneste gardin, og da blir gardinene slående ut sånn som det. Og så fastner man flere, og så blir alt så bra. For opp under vinduet her, skal vi se hvis jeg klarer å få kameraet til å... Der ja. Så er det et par skjønner, og
Det er tungvint å stå med hendene opp under der i det uendelige. Og sånn er det den prosessen som høvelig går for seg her omkring med å dytte på de her driten på de her skjennene. Og stå med nevene over høyet i såpass tid er ganske tungt, faktisk. Og ikke minst har vi en gardindrap som for første gang blir brukt for å henge opp gardiner. Da har vi fått hengt opp gardinene her, og de er relativt lystett. Artskillig liker enn det vi hadde, men vi skal ta for hengt opp noen persienner, svarte eller trefarger, brune persienner bakom. Og så kommer det til å bli veldig mye bedre, men la oss se hvordan TV ser ut nå. Å ja, skikkelig mye bedre. Nå går det faktisk an å se på TV, selv om det er litt dagslys ute, noe som vi ikke har kunnet gjort. Og sånn blir det da sjående ut på litt avstand. Veldig svarte, mørke gardiner, men det var der vi var ute etter for å få blokkert ut den hersens sola. Vi er litt grann motsatt og tror alle andre, de fleste, henger opp lysere gardiner mot sommeren for å slippe inn sol. Vi foretrekker å ha sola på utsida. Og jeg kan offisielt si det nå. Vent til det blir sommer, så skal jeg ta filmtemperaturen inn i stua her. For vanligvis, før vi fikk den varmepumpa, så hadde vi rundt 35 plussgrader. Ikke uvanlig at vi var oppe i over 40 plussgrader i stua. Så vi kjøpte varmepumpa i all hovedsak kun for å kjøle ned huset på sommerstid, for å rett og slett overleve inn i her. På de varmeste dagene så har jeg ikke sjans om å klare å holde temperaturen noe under 25. Så får vi det ned til 25 grader, så er det i hvert fall overlevende her inne. Men det blir varmt. Og gardinbytte er selvfølgelig ikke over, for de gamle gardinene er kommet seg ned og i vask. Og selvsagt når vi skal plages med noe. Jeg sverger på det her huset kommer til å dette ned en dag. Og der var denne dagen også gjort. Klokka er blitt 22.05, og det er på tide å finne senga. Så med det, så sier jeg bare takk for at du så på. Vi ses igjen.